Velkommen til GeoGuessr Country Streak Challenge. Showet der jeg får med meg gøyere gjester, og vi sammen prøver å finne ut nøyaktig hvor i verden vi er. Jo flere land vi heter riktig, jo vanskeligere blir spillet. Hvor mange land kan vi klare på rad? Og hvem kan til slutt kalle seg kongen eller dronninga av geografi? Abonner på kanalen, og følg med og kommenter hvem du vil se på showet neste gang. Velbekomme! Hjertelig velkommen til nok en GeoGuessr Country Streak video. I dag har vi med oss ingen ringere enn Magnus Våler. Jeg trodde du skulle si ingen ringere enn Notre Dame, og det er helt feil, for der er jeg ikke, jeg er i Oslo. Du har aldri vært i Notre Dame? Nei, den har brent ned. Var den ikke det? Ja, nå har den det. Jeg håper jeg havner et sted jeg har vært før, for da blir det enkelt. Er ikke verdensrekorden 28 i streak? Oi, er verdensrekorden 28? Jeg tror det. Jeg tror det er GeoWizard som har den på 28. Yes. Ok, men da... Altså, skal ikke love en verdensrekord her. Nei! Før vi setter i gang, la oss gå gjennom reglene. Vi spiller GeoGuessr Country Streak med 3 minutter per runde. Gjesten fjernstyrer meg og kan på hvilket som helst tidspunkt si hvor jeg skal gå og hva jeg skal se på. De 5 første rundene er det fullt samarbeid. Alt er lov. Etter runde 5 kan jeg fortsatt hjelpe til, men jeg kan kun la det stå mellom 3 land. Etter runde 10 kan jeg bare avsløre hvilken verdensdel jeg tror vi er i. Og etter runde 15 er gjesten helt på egen hånd. Men er vi så heldige å finne et flagg, så kan jeg hjelpe til helt til runde 15. Gjesten får også en bailout som kan brukes en gang på hvilket som helst tidspunkt i spillet. Det vil si at jeg kan avsløre hvor vi er, men det forutsetter selvsagt at jeg vet hvor vi er. Ok? Ok, la oss spille GeoGuessr Country Streak Challenge. Nummer 1. Oi, her er det i hvert fall skilt. Dette er Lotus Tempel. Jeg tenker Asia. Jeg tenker enten Thailand, Laos, Vietnam. Enig. Panat. Altså disse veistikkene som er på siden av disse hvite som stikker opp. Jeg har jo krasjet i en sånn på scooter i Thailand. Nei, har du? Selvfølgelig er det. Ja, ja. Det var min første scootertur noensinne. Ta det grønne skiltet der da. Min første scootertur noensinne. Jeg misset rett og slett med gass og brems. Så jeg bremset i stedet for gasset. Ja, den er kjip. Det var mer flaut, egentlig, fordi det var 40 stykker som bare gikk med en gang bort og bare «Are you okay, really? Oh my god, that's so dramatic!» Og mange amerikanske turister. Men unnskyld meg, jeg blir ikke noe klok, jeg. Jeg ble akkurat klok. I Thailand er vi, jeg ble klok. Hvis ikke, så har vi ikke noe her å gjøre. En av en. En av en, og mer skal det bli. Oi, ok, ok. Oh. Helt til vi kom hit. Oh. Nei, ja, den veien skal vi. Få litt sånn Østeuropa-følelse her. Tres. Stod det tres? Nei, jeg får ikke Østeuropa. Jeg får Sør-Amerika. Ja, det tror jeg nesten du har mer rett, faktisk. Oi, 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 oi. Ja, der skal vi, absolutt. Oi, står det noe spennende her? Det må jo stå noe spennende. Ai, ai, ai. Det er kanskje litt blurry. Men Guvernu Romaniu. Og så er det jo også det romanske flagget. Ja, vi skal til Romania. Vi skal til Romania. Så det var, jeg ble litt satt ut der, for jeg synes... Nå ble jeg sa Sør-Amerika. Ja, ikke sant? Hvis vi vrir og venter på Sør-Amerika, så kommer vi til Europa, kommer vi til Romania. Ja. 2-2. Let's go. Dunke på videre. Det her er jo Vietnam. Nei, det er Korea, kanskje. Det føles ut som du har spilt. Eller Japan. Nei, Japan. Jeg tror også vi er i Asia. Vi trenger noe skrift på veggen. Ja, absolutt. Her føler jeg meg ganske sikker på. Det er ikke på barna, eller noe sånt. Men på den skriften der, føler jeg at dette må være Japan. Kan ikke ha Kina, da? Jeg er helt overbevist om at det er Japan. Ja. Mest fordi at disse hvite bilene, disse transporterne. Ja, men kan vi ikke bare leve litt på kanten her? Bare ta Japan? Jeg føler vi kan leve på kanten. Jeg føler meg komfortabel nok. Ok? Please. Ja. Ja da. Ja! Jeg var ikke noe tvil. Det var riktig! Vi skal ikke snuble her. Nei, men her skal vi snuble. Her skal det snubles. Neida. Det første jeg tenker er Island. Eller så er det Tyskland. Oi. Nei, det er det ikke. Jeg vet jo aldri. Kanskje Tyskland har fått ut alfabet siden sist. Okay. Men hva er sannsynligheten at det er Japan 2 ganger på rad? Den er... Det er ikke så stor sannsynlighet. Jeg føler at det er ganske stor sannsynlighet. Fordi en ting jeg pleier å bruke for å skille Japan og Sør-Korea, er at hvis det er Sør-Korea, så er det veldig masse sirkler. De har mye bruk av sirkler i språket sitt. Her er det litt sånn der, kule tegn og Pokémon og sånne ting. Ja, rett frem da. La oss se om veiene stemmer overens. Noshiro Port. Jeg tror det er Japan, hva tror du? Ja, men hallo, selvfølgelig er det det. D
Det synes jeg var rart at det var Japan to ganger på rad med, men... Ja, vi får sende en sint mail til GeoGuessr. Sånn, ja, da er det Norge 10 ganger på rad, det er jo gata rett bort det. Ja, please. Ok, ok. Asia-reklam? Er det Tyrkia da? Jeg lente litt mot det, altså. Men vi har litt tid på oss. Ja, vi har litt tid. Ja, men her, da trenger vi ikke noe mer. Nei. Jeg sa Tyrkia først. Du sa Tyrkia først. Det gjorde jeg faktisk. Bonuspoeng. Var det en runde til, uten hjelp? Jeg tror vi er på 5 nå. Nå har vi ikke akkurat hatt så mange land å velge mellom til nå, da. Så Nei. Da er jeg heldig. Det er sant. Vi trykker, vi hopper videre til neste land. Wow! Okay. Ok. Det er nok USA. Ellers er det Kanada. Sorry. Prosit. Jeg drikker kulsyreholdig leskedrikk. Ja, det er bra. Bobler. Billboard. Har du sett Three Billboards Outside the Ebbing Story? Detroit, yes, please. Vil du... USA er... Gønne på? Ok, ok. Ja. Det var jo en flott skolebuss der, da. Ah, flott skolebuss. Det er USA. Selvfølgelig er det. Den her er verdig. Vi skal rett frem dit. Nei, tilbake. Okay. Nei, nei. Den er, ja, ok. Klæranlaget, Flaschenwerk, står det. Flaschen, da er det enten tysk, jeg første tenkte var tysk, ja. Jeg vet ikke, det kan være Østerrike og Schweiz også. Det er, sjekk også her. Østerrike. Ja. Østerrike, har vi et svar? Ja. Ja. Det var det. Yes. Det var rekorden. Rekorden er 11. Det er Nicolas Thon som har rekorden. Ja, men hvor er vi nå? Oi, hvor er vi nå? Er det et arabisk land? Det står en nettadresse der, men jeg klarer ikke å se det. Kanskje... Oi, her var det blindvei, så her må vi gå tilbake. Eller, nei. Ikke blindvei, men det var jo... Jo da, vi må det. Litt grann planta. Ja. Men... Er det et ørkenland da? Er det Midtøstenland? Her står det noe. Nei, ja, og skilt. Polatli, Tarim Isletmesi, Koyongluk, Tesi Isleri. Ja, men du, det er skilt under. Gå nærmere. Ja, ok. Jeg kan prøve å gå nærmere. Øsel Arak Giremez. Dette er nok... først jeg tenker er Bulgaria. Nå skal vi rett frem. Vi skal finne noe skilt unna. Ellers er det fjellene i Kyrgyzstan. Det er ikke dumt. Men det er jo ganske nærmere... Her er skilt. Her er skilt. Ja, det er skilt. Ankara. Vi skal til Tyrkia. Vi skal til Tyrkia igjen. Rett og slett. There we go. Ja da! Ikke noe problem. Fant ut selv den, midt ute i ørken. Nei, ikke noe problem. Ja, takk for det. Ja, midt ute der. Nei, hvor er vi nå? Jeg håper. Er det food truck? Det er ikke som... Munieduka Movil 2014. Sykkellag da? Ja, ja, kanskje det? Eller hva? Klarer du... Har du språk? Hører alt opp å si. Det er noe. Ja, det er en flagg, vet du. Mexico! Mexico! Vi skal til Mexico! Taco-fredag. Det var feil. Det var sikkert meksikanske ambassaden. Nei! Går det an? Ja, dessverre. Den er vond. Hvilken noldus er det som har satt ut det meksikanske flagget midt i? Magnus, vi ble pranka. Nei, det var nedtur, ass. Kan vi slutte med det? Ja, please. Slutt med det. Ikke bruk flagg som ikke er ditt eget flagg, tenker jeg. Men er det over og ut nå, eller? Skulle huske det ikke var det, men det er liksom over og ut. Nei, det var det vi gjør, ass. Ja, det er bare slett. Vent, kan vi gå til det stedet og prøve å se? Ja, jeg tror vi kan. Ok, la oss se. Hva er det som går av de folkene her? Hvorfor har de puttet opp et meksikansk flagg her? Bare for noe? Det er meksikanske ambassaden, det kan ikke være noe annet. Ja. Hva er sjansen for det, da? Altså, unnskyld meg, selv om vi hadde gått i området der, så hadde vi sett... vi hadde jo ikke giddet å lette engang. Nei, absolutt, vi hadde ikke giddet å lette. Men her, et par meter ned, så har de jo flagget med... Ja, men har de flagget med både Guatemala og El Salvador, da, eller? Vi er i ambassadestrøket i Guatemala. Ja. Altså, mer uflaks enn det går det faktisk ikke an å ha. Tenk at du er fra Afrika, har ikke peiling på skandinaviske land, havner midt på Frogner, hvor du ser alle ambassadene i Oslo. Og bare kommer du utenfor den tyrkiske ambassaden, da. Tenker du at du er i Tyrkia? Nei, GeoGuessr, remove this map from the game, ass. Ja. Please. Her står det. Her står det Honduras. Vi er jo i Guatemala. Altså, de har bestemt seg for å pranke folk på GeoGuessr. Du har sett i bildene av Google-bilen...
er forbi mennesker som visste at de kommer, ikke sant? Og så driver du kødder. Ja, ja. Sånn er det. Det er akkurat det som skjer. Det er ikke noe mer å gjøre enn å gråte, for det er det jeg driver med nå. Jeg hadde lyst på en ny rekord, ja, så gratulerer til den som har rekorden. Den hadde blitt knust hvis vi hadde havnet på et hvilket som helst annet sted. GeoWizard hadde også røket her. Enig. Uansett, tusen takk skal du ha, Magnus, for at du ble med, selv om rekorden endte på noe litt skuffende 8. Ja, vet du hva? Sånn er det. Hyggelig at du ville ha meg med. Og så, hvis det blir en rekord en dag, eller man skal ha sånn ønskereprise, sånn, å, kan ikke vi få Magnus tilbake, fordi han var så flink? Ikke sant? Så sier jeg til dere, ja, jeg er her. Nei, men jeg er her, når du minst venter det. Folkens, dere er faktisk nødt til å sjekke ut Magnus Våler. Ikke bare på TikTok, der han også er, men på YouTube også. Han har ganske fete GeoGuessr-videoer. Der kan dere se hva han er kapabel til å få til. Er det en fair assessment? Oh, you... Nei, ja. You say the kindest words to me, I don't deserve it. Tusen takk for at du så på videoen. Du må gjerne klikke på liker-knappen, abonnere. Ja, gjør det. Det synes jeg også. Ja. Og så ses vi, hold på å si, når du minst venter det. Da sier jeg egentlig bare adios, og takk for maten.